folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, så er vi tilbake sammen med Sumare, som vi skal spille Bill Battle. Nå blir det fende. Ja, det her blir artig. Halla, kompis. Yes, vi tar bare å kjøre på. Vi tar og gjør det. Så er det... Kan vi... Ok, jeg har ikke skjønnet. Ok. Yes, da... Vi satser på et bra tema denne gangen, da. Ja, vet du, jeg føler at vi får dårlig tema hele tiden. Så nå er jeg virkelig giret på et bra tema. Ja, det håper jeg. Ok, jeg starter nå, og der, vet du, vi får Jellyfish. Jellyfish, det er brandmann, vet du ikke det? Jeg husker ikke hva Jellyfish var en gang, jeg. Jo, det er brandmann. Skal vi ta og søke det opp på Google, kanskje, Smøres? Det er brandmann, vet du. Det er brandmann, vet du. Monet, i hvert fall. Ok, da er det brandmann, vet du. Ok. Ja, vi søker opp, eller sikkert. jo, det er det. Ok, det er det, ja. Ok. Det, kan ikke det bare hete en sånn fire magnet eller sånn da? Nei, jeg aner ikke. Ok, men uansett, hva er først å tenke på når du tenker på brandmagnet? Nei, det er jo ikke så vanskelig. Vi kan i hvert fall ha vann, det er jo du som har partleader. Hvis du kunne runde av vann som gull i hvert fall da. Ja, det skal jeg ta oss gjøre. Men tenk at vi lager en stor som liksom på en måte flyter da, sånn. Nei, ja, vi, altså at vi har flytende, så kan vi ha litt sånn, jeg vet ikke, glass rundt da, på en måte, som representerer vann litt da, i hvert fall. Glass rundt, altså i vannet? Nei, vi kan vise deg. Hvis du lager magneten litt sånn flyvende, så har vi liksom glass rundt, på en måte, som på en måte er bobler, hvis du kjenner da. Ja, ok, ja, det kan bli ganske fett. Det kan bli ganske fett, men vi tenker å bruke glass hele tiden, gjør ikke det? Det kan vi jo, at vi kan bruke orange glass, kanskje, er det ikke? Tror du det? Skal vi se, jeg har aldri laget en brandmagnet i Minecraft, da, at jeg... Det har jo ikke jeg, da, men hvis vi begynner litt i lufta, da. Ja, skal vi begynne på der. Så tenker vi at vi skal ha dem litt ujevn, eller? Sånn at noen må liksom... Ja, litt sånn ujevn, så kanskje litt sånn kjev, da, på en måte. Ja. Ikke tenke litt sånn feil nå, men på en måte ser litt sånn at den på en måte svømmer i vannet, da. Ok. Og en sånn at den går liksom litt sånn bortover, på en måte. Sånn, ok, ja. Ja, det kan vi jo bare gjøre. Jeg vet ikke, jeg må jo lage på en måte en ball nesten. Ja, det blir jo på en måte en litt sånn ball som er over der. Blir det det? Stor vi skal han, jeg. Vi må jo gjøre den litt stor i hvert fall. Vi kan jo lage tre små, kanskje, for vi har ikke så veldig god tid. Vi har cirka 5 minutter igjen. Hvis vi tar kanskje og... skal vi se, nå tar jeg bare og fyller litt mønstret ditt, da. Hvis jeg har noe skap... Åja, ok, du skal på siden, altså. Så lager vi på en måte en ball, ikke sant? Så har vi masse sånne greier inni, på en måte, ballen, da. Som representerer det der kjelettet til brannhavet, eller til søren, hvor du skal si det. Ja. Ok, ja. Og så må vi selvfølgelig ha trådene, da. Yes. Men hva er det du skal lage trådene, egentlig? Hva tenker du? Og så tenker jeg kanskje at vi tar og... Jeg tenker med at vi combine det da, at vi slår sammen glass og glass panes. Ja, det kan være godt. Så skal vi se, men jeg vet ikke helt på hvordan... Når jeg tenker, så tenker jeg på at det er masse rød da. Så hvis vi for eksempel tar glass, vi tar en farge. Skal vi se om jeg finner glass her også. Kanskje... Det blir kanskje ikke så veldig rosa, passer sikkert ikke. Men noe rødt, nei, det er kanskje ikke det. Skelettet er litt sånn rød inni og litt sånn blanding, ja. Vi kan ha litt sånn blanding i der. Det trenger jo ikke være helt som en brandmanet da. Nei, det trenger ikke. Nei. Trenger ikke. Bare det er en manet i det hele tatt. Men det er jo... Ja, jeg vet ikke. Men det viktigste er at vi rekker det her. Ja, det er veldig viktig. Det er veldig viktig. Litt, ja. Sånn, skal vi se da. Ja, det funker veldig der, tenker jeg. Vet du det? Bare fylle ut toppen her nå. Det er jo så fattelig mye sol her, så ser jeg ut skjermen. Åh, det gjør det. Oi, såpass. Ok, der i alle fall. Jeg synes det her fungerer. Den er litt sånn rød inni, sier du? Kanskje du skal ta noen glass panes inni her? Kanskje det? Ja, og så har vi på en måte tråder for meg, så kan vi ha noe glass rundt. Ja, vi kan jo også muligens ta og gjøre sånn her, da. Sånn. Ja, I don't know. Jeg er veldig usikker selv. Ja, jo, vi kan egentlig ha, hvis du tar det bare rett ned, så sparer du litt tid der, kanskje? Ja. Skal vi se nå, bare ta og fylle inn med den glasspinsen inn her, altså du får en liten sånn annen farge på det. Ja. Skal vi se nå, det blir kanskje veldig mye rødt da. Ja, hvis du blander mellom litt sånn pink, altså rosa, kanskje?
Litt rosa og rødt. Ja, jo. Det kan godt være, jeg kan ta og gjøre det. Skal vi se her nå, bare fyller jeg noe alt sammen her nå. Men har du sikkert noen effekter også da? Det tror jeg han har. Ja, det kan vi også legge til. Vi lager trådene først da. Hæ? Nå er det med å lage trådene og sånn da. Ja, det kan vi ta og gjøre. Skal vi se her nå da. Hva som er nærmest den fargen da? Kanskje... Må, hvis du bruker... Hvis vi lager... Ja, altså trådene kunne vi hatt sånne glasspenn i hvit. Ja. Ja, kanskje det. Altså, nå synes jeg at den rosa passer ganske fint inn da. Den blender ganske bra inn. Jeg får den med den røde. Hvis jeg satte på trådene da, så kan du gjøre litt inni der. Jeg vet ikke. Mm. Ja, du kan sikkert få til noe der da. Mm. Bare fylle en alt rødt da, og så bare tar jeg og så... Ja. Kjører på med noe... Der, se her. Ja, ja, det her blir dritkult. Det her, ja, ja, det her fungerer, det her. Det her fungerer. Okay. Nei, vi sier. Jeg synes det ser bra ut, da. Ja, masse. Vi har jo litt mye av det, da. Ja, men den har jo ganske mye sånn, jeg vet ikke hva det heter, eller tråden, jeg vet ikke hva det heter. Ja. Tentakler, nei, jeg aner ikke. Det er ikke tentakler, i hvert fall. Det er helt feil. Der. Men... Nå er det en del ting. Oi, har vi gjettet ut igjen nå? Det har blitt så lang tid på deg. Oi. Ja. Nei, altså, jeg skal se om jeg finner... Skal se noen effekter, particles, noe vann eller sånn, drip water, kanskje? Ja, det hadde fungert. Plasserer jeg bare litt sånn oppover og... overalt, da. Mhm. Så hvis du kunne hjulpet meg litt med å lage trådene? Ja. Skal vi se om noe, ok? Jeg tror det blir bra, ja. Ja, ja, det tror jeg også. Jeg håper i hvert fall på det. Skal vi se om det kunne ut, ja. Ok, det fungerer sikkert. 20 sekunder igjen. Og vi har vannet som over her også. Ser at det drypper. Der, altså. Og nå har jeg det brukt. Ok. Der. Sånn. Jeg tror det blir bra. Mhm. Ja, den ser ganske bra ut også. Den ser ganske bra ut. Nei, vi sier vi er fornøyde. Vi får sikkert noen helt andre ideer når vi ser de andre, da. Ja, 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 det tror jeg også. Men det her blir bra, det her. Det her blir bra. Ok, nå er jeg spent. Han lager svampebob. Det... Åja, svampebob som fanger man heter. Den her var egentlig ganske... Ja, det var egentlig ganske bra, synes jeg. Ja. Den var det. Her, ja. Se her. Ja, til og med ansikt også. Ja, jeg synes den var bra. Ja. Her også. Jeg ser mer ut som en spøkelse til min gang. Ja, det var litt... Jeg følte... Jeg var ikke akkurat en magnet, da. Men, se her også. Her har de lasten laget en magnet. Dette er mer på magnet som var på land. Jeg husker alltid det at jeg var med på hytta til... hva blir det? Det blir bare faren og mora til... faren og mora til onkelen til pappa. Tror jeg. Nei, ja, nå var det, ok. Uansett da. Jeg er ute og kjører. Ja, vet du, jeg ble så konfuset av det her, skjønner jeg. Men i alle fall, vi var på en hytte ute på sjøen, og der hadde jeg veldig mye magneter oppe på sommeren. Ja. Og hvor der var det veldig mye magneter som havna på stranda. Hvor det var, da sa han veldig sånn der ut. Ja. Her, vet du, nå er jeg litt sånn gira å se på responsen av Mesh. Det er jeg jo. Ah, jeg ser det som helst, holder en gul blokk i hånda i hvert fall da. Oi. Og det er bra. Skal vi se, jeg føler at denne var litt sånn KP også. Det var helt ok. Så det var ok, jeg. Skal vi se. Åja, ok, det er noen ansikt og sånn der. Nei, denne var ikke veldig imponerende. Hei, det er sånn rød spammer i chatten her, se. Oi, super. Oi, såpass. Her også. Nei, det her så ut, jeg... Det her så ut... Det er kreativt, da, i hvert fall. Her er noe pixelart, også. Har han i hvert fall prøvd, da? Her har han. Ok. Ser ut som en sånn magnet til pixelart. Mhm. Oi. Den her var svær. Jeg ble ikke så veldig imponert her, altså. Jeg ble ikke det. Den lagde tang og sånn, da. Jeg synes det er bra, ja. Ja, ja, det var veldig ok. Som det her, også. Det ser litt mer som en blacksprut, da. Eller kanskje ikke akkurat som en blacksprut, men det begynner å ligne litt mer på det enn en... Og den her, også. Vi kommer på tredjeplass, og det var supert. Det er bra, vet du. Jeg synes den her var egentlig også bra, også. Det var jo ikke akkurat helt temaet der da, var det jo ikke. Nei, men jeg synes det er kreativt. Ja, det er veldig kreativt, det er det. Så absolutt. Jeg synes det var veldig kreativt, det gjorde jeg. Ja. Så i alle fall da, må jeg si tusen hjertelig takk til Sumarius som kunne være med.
Yeah! Yeah! Så det var veldig kult. Takk for å kunne bli med i hvert fall da. Jo, vær så god, herregud, det er bare hyggelig. Så fikk jeg at dere liker at Sumarus er med, så tar jeg gjerne og kommenterer om dere har ønsket å ha mer med Sumarus. Kanskje dere har ønsket at vi har en liten Bull Battle-serie på kanalen også. Det har i hvert fall vært kjempekult, så ta gjerne og vis din støtte. Ta gjerne og legge inn en like, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, og så får du ta og følge med på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Link til kanalen til Sumarus er selvfølgelig også beskrivelsen som vanlig, som alltid. Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra. Woo!